Hei, i dag jeg på fjelltur. Det fantastisk å komme seg ut på fjellet og nyte Guds fri natur. Mens jeg sitter her så tenker jeg på Salme 121, hvor jeg løfter mine øyer opp til fjellene og hvor skal hjelpen min komme ifra. Og det det fine når jeg ute og går på tur, at da sviver tankene fritt ifra alt hverdagens mas og kjas. Jeg får tid til å tenke på hva Gud egentlig vil med livet mitt og med deg rundt meg. Det som man sier videre i Salme 121, det det at jeg har en Gud som alltid med meg. I medgang og motgang så han det alltid. Det evig tid. Og det godt å tenke på i disse tider. Og så kan man mene det vi vil om det her corona-greiene som skjer nå, om det menneskeskapt, eller om det Gud som har kommet som straff, eller om det djevelen som kommer. Uansett så kviler jeg i at Gud den store for meg. Gud den som jeg legger min tillit til. Ha en god dag videre.